Det er sikkert tempo, folkens. Ja, og jeg tenker som så at det kan jo hende at vi skal spre noe når vi driver og fikle som to glade amatører på en aldrende sykkel, så skal det, kan jo hende at tempoklubben må vite om at vi driver og lager videoene, så kanskje får vi ekstra hjelp. Han sier at han er spent på fortsettelsen, men han mener at det der, det er en hesteskosøm. Jeg tror ikke det har skjedd ting siden sist når vi var hentet sykkelen. For da trodde vi jo for eksempel at det var en 1959-modell. Ja, det var ikke. Sving kom i sort i 59, ja. Hvis jeg har forstått dette riktig. Mm. Så var plutselig en sort sving av større interesse enn en rød sving. Særlig når resten av detaljene var stort sett like. Ja. Så det vi tror er jo at vår venn har plukket sykkelen fra hverandre, lakkert den opp i sort, ja, og fått den til å se ut som en ny 59-modell. Absolutt. To år med slitasje på grusveier og rød sykkel var mer enn nok for han. Ja, da fant ut at det her, det lager vi om til å se helt nytt ut. Ja, så da, og, da, det så vi, og hvordan har du avdekket det? Nei, det var ikke så vanskelig. Nei. For det første, du må få zoome inn på det der. Dette har han skrevet selv. Det var det som fikk oss til å tenke, tenke at det var en 59. Ja. 59, så har han tydeligvis lakkert dette sort. Og egentlig med mer deler. Og satsa på at dette skulle være en sort sykkel. Men på en annen side så har han likevel tanken sett sånn ut da. Ja. Så tror jeg man har sett det. Jeg tror dette er sånn man har sett ut. Så sprinttanken sånn ut da, eller? Sving. Sving, mener jeg. Sving. Så den ut sånn som det er originalt? Ikke helt, skjønner du. Jeg er ikke 100% sikker. Nei. Men det vi derimot ser veldig godt, det er jo ikke så vanskelig da. Det er at det her har kommet fram rød lakk veldig overalt, så ser vi at det er rød lakk under den sorte. Mm. Så når vi skal sette sammen denne nå, så skal vi på ingen måte prøve å lakere opp noe som helst. Nei. Det som avgjør det er jo selvfølgelig også å gå inn på Statens vegvesen sine sider. Ja. Og så ser man jo umiddelbart, jeg hadde jo et registreringsnummer, ja, så får jeg jo alle dataene som, som forteller at den ble registrert første gang i 57. Ja. Der står det når den ble registrert første gang. Ja. Når den ble registrert første gang på eier, og alle disse dataene stemmer jo. Ja. Så står det faktisk at den ble avregistrert i 1960. Så dere som har sett denne sykkelen veldig mye siden 1960, dere har sikkert sett den. La oss ikke si noe mer om det. Det vi tenkte vi skulle gjøre nå i dag var jo også begynne å få montert litt, takk, Regin. Prøve å finne ut av puslespillet at vi har liksom det som trengs, og prøve å sette den sånn sammen at om ikke så veldig lenge, så kan vi få prøvd å trampe den i gang. Ja. Jeg har litt lyst til det. Ja, det er jo en mål. Ja. Så det må vi jo. Tempoklubben, det må vel være rolig å finne. Jeg kom på at det var litt lurt å kanskje se om vi klarer å finne tegninger, så at vi får litt kontroll på de ulike delene. Ja. Styredempere da. Nå er det sånne styredemper i 57-stein. De her, ja. Ja, ja. Det mangler jo ikke gummi, de er bare litt gamle. Så dere skjønner, så det eneste vi har kommet til nå er at vi kikket på splittegningene, ble enige om at vi må ta et annet mekkebord. Det mekkebordet finnes det en film av, den kan vi legge opp her, den lenka da. Men det vi tenker at vi skal gjøre nå er at vi har konkludert med at vi må få med skjermer og så med hjul. Og da er vel dempere inklusiv da, så da begynner vi bare å jobbe litt med det. Konkludert med at dette må være. Vi har prøvd oss på hornet i panna. Vi har prøvd oss på penisfutural. Men vi tror dette her tilhører friluftsfolket. Ja. Vi tror vår venn har vært en friluftsmann, eller for ikke snakke om alle de andre som kan ha glemt en ting i samme bod. Ja. Men noen har nok kjøpt denne fordi at den kan tres over en fiskestang med sluk. Ja. Under forflytning. Du tror ikke det er sammenleggbare stenger det snakker om det? Da ville jeg tenke at behovet er litt mindre enn om det er en lang stang i hvert fall.
Men jeg tror det det. Vi kan ta de kommentarene vi fikk på ja. De spørsmålene vi hadde. I hvert fall har vi en her. Ja. Fra Frode Langseth. Han, Frode Langseth, han sier at knivslira kan være til å sette på toppen av en teleskopfiskestang når den er slått sammen, sånn at ikke teleskopleddene skal gli ut under transport, muligens fra dam. Ja, det var mer detaljer enn jeg var klar over. Ja. Men, og så sier han det at sykkelen har kanskje blitt brukt på fisketur på skogsbilveier. Den tanken liker vi jo. Det er et bra resonemang som, ja. Som har med historien til sykkelen å gjøre. Ja. Ja. Så den synes vi egentlig, det satte vi pris på, Frode. Ja, men samtidig så må vi si, med, av hensyn til vår venn med sykkelen her, at mye av det vi fant, Biotexen, Axen, er fortsatt veldig imponert over at de allerede i 57 hadde så fine flasker. Ja, men Herman skal jo lukte godt, vet du. Ja, ikke sant? Men det kan skyldes en annen som har hatt tingene sine i samme boden. Jeg ser ikke bort fra det. Det kan jeg absolutt. Men storyen om fiskestangetuiet, den la vi tilhøre sykkelen. Den kjøper vi. Ja, den kjøper. Ja, så det kan hende at den blir en rekvisitt som følger med sykkelen videre utover for å fortelle historien. Vilmarksmann fra Ål, der er det tross alt mye bra steder oppe på det. Det er helt riktig. Her, dette er åpenbart en del som hører til her. Ja. Husker du at du også fant en sånn bitteliten spiker eller tilsvarende? Ja, den stikken som lå, ja. Den ligger i tanken. Den ligger i tanken? Den ligger i tanken, ja. Ja. Der har Per Arne. Ja. Jeg har jo svart den på kommentaren også. Ja. Men han sier at den er spent på fortsettelsen, men han mener at det der, det er en hesteskosøm. Ja. Men Per Arne har ikke en forklaring på hva han har eventuelt har brukt den til, da. Nei, for min tanke var jo at... Da vi tar den frem da, så vi liksom husker hva det var å snakke om her. Har vi noen. Min tanke var jo at... Der ligger den der. Ikke sant? Og det rimer ganske godt det Per Arne skrev til oss, er at det er en hesteskosøm. Ja, men greia er jo egentlig at den lå oppi her av en eller annen grunn. Ja. Og den grunnen kan jo henge sammen med et eller annet teknisk likehold, noe som må gjøres av og til. Og det hadde kanskje, vært kanskje interessant. Kanskje han har brukt den til å raspe litt innunder elektrodene på pluggen. Rense den litt, sånn langs kunne landeveien. Kunne jeg brukt den til alt mulig? Et eller annet sånn landeveistiltak kan denne sykkelen ha hatt behov for. Og så har vi jo et helt sånn annet vilt forslag, selvsagt, i og med at vi nå vet at den driver og freser rundt med fiskestang. Ja. Så er jo den der sammen med... Skosålen ganske grei å bruke rett i panna på fisken, så får du knertet den. Hvis du sto og pratet, så tenkte jeg, skal du frem til avlivningsvåpen på fisken, er det i så fall for yngel. Ja, det er sikkert vondt nok å få i panna for de fleste av oss. Jeg tror det. Men, nei, men da har vi jo hatt litt kontakt med dem som kikker på videoene, og det er hyggelig. Men i hvert fall, ja, som dere har sett nå, så har vi jo klart å komme oss dit enn at vi har fått opp fronten på den som delvis. Så da er nå gjennomgang av alt det lurke som vi fant sist. Biotex er Biotex, X er X. Vi tar ikke en ny runde på det. Takk ikke noen nye runder der. Og vi ikke tro på flaska di. Vi fortsetter egentlig bare å... Ja, det dørhåndtaket har jo kona di spurt om ikke du kan ha på en dør. Ja, det stemmer. Så det må jeg jobbe mer og mer. Ja. Og så var det minjongpærene. Ja. Nei, det er jo fullstendig uinteressant, en del av det skrotet der. Vi lar det utgå av historien her og nå, hvertfall. Så nå driver vi egentlig og prøver å sortere det som er... En Rimi-pose, det begynner å bli sjeldent nå, for det er ikke noe Rimi lenger. Det er nesten samleobjekt. Men at de hadde Rimi allerede i 57, visste jeg ikke. Nei, men det er to grunner, vet du, til at dette er samleobjekt snart. Det ene er plastposen i seg selv er jo nå dødsdømt. Og det andre er jo at Rimi eksisterer ikke lenger, så her er det potensialet for å legge ut på Marketplace. Ja, Grans eksisterer. Ja, ja, ja. Jeg får la det dørentaket ikke gå i kjøpteposen. For det vi trengte nå, det var egentlig bolter til å feste bakskjermen. Bakskjermen er dit vi har kommet nå.
syns jeg gjerne. Ja. Mer enn fem deler på en tempo. Nei. Men nei, vi er kanskje er nok et par bolter til. 20 da. 20 deler. Ja. Og så har vi på en måte identifisert delene av de store. Så står det igjen litt sånne motoren er jo som kjent, den er jo ikke skrudd i bits and pieces. Så den skal egentlig være ganske, skal ikke love bort nå. Jeg skal ikke si at det er en smal sak, jeg skal bare si at den er i hvert fall i hel. Og jeg har jo kost meg nå, selv om dette ikke har startet. Ja, ja, ja. Så, og så har vi har, nå har vi skaffet oss en viss grad av oversikt over deletilgangen. Ja. Og det hjelper fælt. Så nå, siste stund her nå med å få på disse demperene, gjorde jo at nå er det egentlig bare å få på det bakre hjulet, og så begynner vi å snakke om at det ligner på en sykkel som skal få seg en motor og en tank. Nei, men da sier vi takk for i kveld. Vi sier takk for i kveld. Ja. Så er det jo lov til å gi en tommel opp hvis at du liker at vi driver på med den, som nå er definert en 57-modell. Si det før vi gir oss. Ja, 57. Det er et sikkert tempo, folket. Ja, og jeg tenker som så at det kan jo hende at vi skal spre noe når vi driver og fikle som to glade amatører på en aldrende sykkel, så skal, kan jo hende at tempoklubben må vite om at vi driver og lager videoene, så kanskje får vi ekstra hjelp. Så får vi litt hjelp og drahjelp, ikke minst til kommentarer på hvem som kan hjelpe oss med absolutt. Det er riktig. Vi setter jo pris både på at folk vet noe om sånn sliret fiskestang, og at de vet noe om hesteskosøm. men vi må jo kanskje prøve å også skaffe oss litt hjelp vedrørende selve tekniske ting her. Også er det gøy, det er gøy altså, kanskje å få tak i folk som har bilder av denne sykkelen fra en gang i tiden. Åja, det hadde vært noe.